Det er altså så mange av dere som har sendt inn e-poster hit til Nasjonalbiblioteket. Takk for det. Fordi dere jo ønsker å finne ut av potensielt kriminelle forfedre eller formødre. Nasjonalbiblioteket har nemlig engasjert en detektiv med tilgang til det store forbryterarkivet. For det er jo det som er gøy med Nasjonalbiblioteket. De har jo tilgang til veldig mye rart. Hei. Halla. Hvor mange e-poster har du fått? Jeg har fått 227 stykker. Hva har du her da? Har du funnet ut noe spennende? Jeg sitter og leter litt etter disse folka da. Men i dag så hang jeg meg opp i en sak med en hund som har stjert. Ja. Et taterfølge som hadde stjert en hund. Men så viste det seg at den hadde bare løpt bort og var ikke stjert i det hele tatt, så det var bomtur. Falsk beskyldning. Falsk beskyldning, rett og slett. Hva med deg selv da, Chris? Har du noen som har vært på kanten av loven i ditt eget slektstre? Ja, broren til tippoldefaren min, han frøs en gang, så han stjal både bukse og frakk og sokker og alt mulig fra en fyr. Jeg håper jo at han stjal det fra kofferten til fyren, ikke fra kroppen hans, så ikke stakkaren sto igjen naken i Østerdalen på vinteren. Det er minus 40. Og det kan jo hende at det er en av dine formødre eller forfedre. En av fortidens forbrytere. Onsdag 26. oktober. Kom da, her i Nasjonalbiblioteket.